Jeg heter Malleswara Nanda. Jeg er frivillig kirkens bymisjon. Det er aller første dagen min. Jeg kommer fra faktisk i India. Der er det masse fattigdom, og så samtidig masse rikdom. Begge deler. Men jeg har alltid noe lyst til å gi tilbake til de som har ikke så mye. Jeg tror det er den beste ting. Og så nå er det, i dag er det indisk mat. Jeg var veldig heldig. Og det lukter godt. Men jeg tror at det er mange som kommer hit. Jeg heter da Bente Knustøtte Berg, og jeg er frivillig her på Kirkens Bymisjon i Fredrikstad. Jeg jobber både i kaféen, jeg har en strikkekafé, jeg jobber med koret som er her på tirsdagen, og jeg er også veiviser. Og så er jeg så heldig at jeg får lov til å være med på kulturkafé, som det, sånn som vi har i dag, og det synes jeg er helt fantastisk. Jeg har valgt å jobbe som frivillig her fordi at jeg blir vel egentlig kalt som et ja-menneske, og jeg elsker å se at andre folk er like fornøyde som det jeg egentlig selv er. Og det gir meg veldig mye, både med tanke på folk som har det vanskelig. Altså, jeg føler at jeg gir mye av meg selv, og jeg får kjempemye tilbake, og det er det viktigste for meg. Og jeg tenker at alle har noe å gi, og da får du også automatisk noe tilbake. Jeg heter Hilde Lykkelbø, og jeg jobber som frivillig i kulturkaféen. Oppgavene mine når jeg kommer er å se hvor det trengs hjelp, så man må hele tiden være ganske kreative og litt på, og alle er i gang med sitt. Og så når det åpner, så står jeg i kassa eller serverer mat. Og pluss pluss, det som trengs. Det begynner gjerne sånn at du føler at du vil bidra med noe, men når du først er i gang, så tror jeg veldig mange frivillige føler sånn at de får mye mer igjen for det selv enn de gir. Så det er en berikelse med å være med her. Opplever ting som jeg, eller blir kjent med mennesker som jeg aldri ville truffet ellers, med helt forskjellige bakgrunner, forskjellige historier enn det jeg har. Veldig godt og trivelig, muntert miljø. Og så er Kirkens Bymisjon flinke til å ta vare på de frivillige, for det betyr også litt. Så er det høyt under taket, det er det alltid i Kirkens Bymisjon. I hvert fall kan jeg si at jeg er en del av et mannskap som får dette her til å gå rundt, da. Sånn at det tilbudet kan fortsette. Og det tror jeg det er veldig verdifullt, for det skaper tilhørighet for de som kommer og jobber her. Og for de som kommer og kjøper mat. Jeg tror at når du engasjerer deg et sted som frivillig, så opplever omtrent alle at det gir deg så mye mer enn det du selv bidrar med. Så det er en sånn vinn-vinn-situasjon for begge parter.